Før vi setter I gang å grille svinstek I dag, så skal jeg I hvert fall vise dere hvordan man tar og gjør klar grillen. Det ganske enkelt, og nå setter vi I gang. Så som dere kan se, så grillen her temmelig full av rester fra siste grillinga. Vanligvis så tenker man seg at ja, dette må jeg ta vaske vekk og børste vekk med stålbørste og masse jobb og uffa akkurat det. Det så totalt enkelt. Vi starter grillen og kjører den på full guffe. Og lukker igjen lokket. Det tar cirka 15 minutter til vi når 300 grader. Og det kommer til å ryke en god del, og det I orden. Når det har sluttet å ryke, så vi ferdig. Da det sluttet å ryke, og da det bare siste skrittet igjen, og det å fjerne den siste asken som på grillen. Asken som vi bare tar vekk med en stålbørste. Ok, da svinsteken på grillen. Den skal ligge I denne grillkurven og grilles på indirekte temperatur, så det betyr at vi må skru av brenneren som I midten, altså vi griller med brenner bak og foran. Og for at dette her skal få litt god aroma, så kommer det en hel flaske rødvin til forvending. Den heller vi bare oppi der. Den som synes det synd, ja, man har ikke råd til rødvin. Hvis man har råd til rødvin, så gjør man sånn som det. Man kan selvfølgelig også bruke en flaske øl. Det også helt greit. Og så opp til rista. Og det som fordamper, det kan vi fylle etter litt etterpå. Nå skal dette stå på low and slow. 120-30 grader for de neste 2,5-3 timer, kanskje. Til temperaturen inne I kjøttet nådd, og det skal være 68 grader.